Din mening betyr ikke en dritt hvis du ikke sier den høyt. Hei alle sammen, mitt navn er Tobias Dale, og jeg er leder for Operasjon Dagsverk, Norges største solidaritetsaksjon av, med og for ungdom. Er det noen som har hørt om OD-dagen eller Operasjon Dagsverk her før? Opp med han. Ja, det er noen. Veldig bra. I år så fyller vi 60 år. Og det å skulle gjøre endringer i verden, det er ikke veldig enkelt. Men det verste vi kan gjøre, det er å ikke gjøre noe i det hele tatt. Og det beste vi kan gjøre, det er å engasjere oss hvis noe er urettferdig, og jobbe for å skape endring. Og sånne endringer har ungdommer i Norge gjort gjennom Operasjon Dagsverk i 60 år. Endringer som at ungdom som jobber i gruvene i DR Kongo får muligheten til å ta en utdanning og får muligheten til å jobbe i stedet for å jobbe i gruvene i Kongo under svært dårlige forhold. Dette var OD-prosjektet i 2019, og førte til at Adumana og Sifa fikk muligheten til å gå på skole og fikk muligheten til å få seg en jobb. Og Operasjon Dagsverk, det er en todelt aksjon. Vi har noe som kalles Internasjonal uke, og så har vi noe som kalles OD-dagen. Internasjonal uke, det er informasjonskampanjen vår, som skoler gjennomfører i forkant av OD-dagen, der man lærer om global urettferdighet og globale spørsmål på en litt artigere og litt annerledes måte enn den vanlige skolehverdagen. Og under Internasjonal uke så kan skolene være veldig kreative og finne på mye artig. Vi anbefaler jo skoler å tenke ut hva det er som engasjer elevene som går på skolen her, og lage et opplegg basert på det som er relevant til Operasjon Dagsverk og årets OD-prosjekt. Og etter Internasjonal uke så kommer OD-dagen. Det er selve aksjonsdagen der elever i hele Norge, ca. 100 000, kan droppe skolen en dag og jobbe i solidaritet med ungdommer fra årets prosjektland. Og på OD-dagen så kan man gjøre veldig mye forskjellig. Noen jobber i en matbutikk, noen jobber hjemme hos bestemor, noen jobber i managementet til Karpe, og noen er finansminister for en dag. Så det er veldig mye forskjellig man kan gjøre. Og veldig mange velger å jobbe i en bedrift. Og det trenger ikke å være så vanskelig. Man kan bare gå bort dit man vil jobbe og si «Hei, jeg skal jobbe på OD-dagen. Kan jeg jobbe hos dere?» Dere trenger ikke en jobbsøknad og CV, og de fleste arbeidsgivere av bedrifter vet hva Operasjon Dagsverk er. Så det er ganske enkelt. Men hvis man ikke ønsker å jobbe i en bedrift, så kan man lage sin egen arbeidsplass. Hvis du er glad i å bake og ønsker å selge boller på gata, eller hvis du er glad i å lage tegninger og selge det, så kan du gjøre det. Du kan lage din egen arbeidsplass for deg selv, eller sammen med venngjengen, eller til og med hele klassen din og hele skolen. Vi har mange eksempler på hva folk har gjort. Vi har for eksempel musikklinjer på videregående skoler som arrangerer konsert, og så videre. Og klasser som går ut på stranda og plukker søppel og får inn penger på den måten. Og i tillegg til at man jobber i solidaritet med ungdommer i prosjektlandet og jobber for å skape en endring, så er det også her nyttig arbeidserfaring. Jeg for eksempel jobbet på OD-dagen, jobbet i en klesbutikk på OD-dagen, og i etterkant av det så fikk jeg meg fast jobb ved siden av skolen. Så det er også en måte å få arbeidserfaring på, i tillegg til å vise solidaritet. For alle som sitter i rommet her, du kan utgjøre en forskjell. Handlingene og holdningene våre nytter. Man kan reparere klærne sine i stedet for å kjøpe nye. Man kan sykle til skolen i stedet for å kjøre bil. Holdningene våre og handlingene våre har noe å si. Men de endringene vi hver enkelt kan skape, de blir mye større om vi står sammen. Hvis vi står sammen, så kan vi endre normer, lover, politikk, rett og slett hele samfunnet.
Så det det her Operasjon Dagsverk handler om. Hvert år så velger 100.000 elever å bli med på OD og stå sammen i solidaritet med ungdommer fra andre deler av verden. Og ungdom noe vi snakker ganske mye om i Operasjon Dagsverk. Fordi vi har trua på ungdommer, og at hvis vi skal skape en rettferdig verden, så vi avhengig av å ha med alle ungdommer med på laget. Og derfor så har Operasjon Dagsverk ungdom i alle ledd. Alle frivillige ungdommer som går på ungdomsskole eller videregående. Det elever som jobber på OD-dagen. Det elever som velger årets OD-prosjekt. Og det ungdommer i prosjektlandet som mottar støtten fra OD-dagen. Og alle prosjektene våre fokuserer på en eller annen form for utdanning. Og det fordi vi tror at hvis alle ungdommer skal ha like muligheter, så vi avhengig av at alle får muligheten til å utdanne seg på forskjellige måter. Vi pleier å si at utdanning det sterkeste og viktigste våpenet i kampen mot urett. Så derfor så utdanning en viktig del av alle prosjektene vi støtter, og som elever i Norge støtter. I år internasjonal uke, altså informasjonskampanjen vår, 14.-25. oktober, og OD-dagen på Halloween, 31. oktober. Men dere kan velge andre datoer hvis dere ønsker det. Snart så skal vi få opp Utviklingsfondet og Spire på scenen, som skal snakke mer om årets OD-prosjekt og tematikken i prosjektet. Men først så skal vi se en liten film. Años atrás se sabía en qué mes iba a llover, en qué mes iba a haber calor, entonces nosotros podíamos... Por el momento no se ha hallado, ahorita, como les explico, son primer año que se ha habido un... Jep, det var en liten kort film fra årets OD-prosjekt som i Guatemala, årets kampanje. Nå skal vi få opp generalsekretær i Utviklingsfondet, Ulf, og etterpå leder i Spire, Elise. Takk, takk. Hva gjør jeg med den her nå? Tobias, skal jeg trykke på den bare? Der, perfekt. Hei! Kul å være her. Jeg kommer å prate svenska, jeg håper det går bra. Ni förstår vad jag säger? Väldigt bra. Jag är som sagt generalsekreterare för Utvecklingsfonden. Och Utvecklingsfonden, är det någon här som har hört om oss? Nej, det är inte så konstigt. Vi är en norsk organisation som har funnits cirka 45 år. Och vi jobbar med att bekämpa fattigdom och svält, framförallt i utvecklingsländer. Och vi gör det genom att hjälpa fattiga bönder. Ni såg några bönder där på filmen.
med att ha en bättre form av matproduktion, att vi har mer effektivt jordbruk. Vi jobbar med att se till att de får en tillgång till marknader så de kan sälja den maten de producerar. Så det är både för vad de äter och för vad de ska sälja. Vi ser till att hjälpa dem att förbereda sig och kunna hantera bättre de utmaningarna världen står inför med klimatförändringar och andra typer av naturkatastrofer och konflikter. Och så jobbar vi även med de här lokala bönderna runt om i världen att se till att deras röst blir hörd, att de har en bättre möjlighet att claim their rights, att kunna liksom säga att vi har rättigheter. Vi måste kunna ha möjlighet att påverka våran vardag där vi bor. Och det är en viktig del av det vi gör runt om i världen också. Utvecklingsfonden jobbar, det är lite svårt att se, så jag ska säga det väldigt kort. Vi jobbar i en rad länder i framförallt Afrika, i Etiopien, Somalia och Malawi. Och i Mellanamerika så jobbar vi i Guatemala, som vi kommer att höra mer om vad gäller ordedagen. Och i Nicaragua, Honduras och Costa Rica. Och så jobbar vi även i Nepal som ligger i Sydostasien. Så vi är spridda mellan de här tre kontinenterna. Viktigt för utvecklingsfonden när vi jobbar, det är att vi jobbar tillsammans och genom lokala partners och organisationer på plats. Det är de som vet bäst vad de behöver själva för att kunna skapa en bättre värld och en bättre möjligheter i jordbruket. Så det är en jätteviktig grund i det vi gör, att alltid jobba med de lokala aktörerna på plats. Så väldigt kort över till årets OD-projekt som Tobias har pratat om och som vi såg på filmen. Vi kommer då fokusera på landet Guatemala. Vilken världsdel ligger Guatemala i? Ja, det ligger i samma världsdel kan du säga som Mexiko. Var är det? Ja, Syd-Mellanamerika, helt riktigt. Den delen av världen. Och Guatemala är ett land som på väldigt många sätt har drabbats enormt av en rad olika utmaningar. Vi pratar väldigt mycket om klimatförändringarna. Det slår överallt. Men Guatemala är ett sånt fattigt land där man verkligen ser det här ske i realtid. Det är allt från extremväder i form av allt för mycket regn som leder till såna här typer av översvämningar. Men också enorm torka på sina håll som gör att det är väldigt, väldigt svårt att kunna livnära sig på jordbruket. Vi ser idag att väldigt många barn, yngre än er, de verkligen sliter med att få i sig rätt mat och tillräcklig mat. Så undernäring är ett jättestort problem i Guatemala. Det är också ett land, Guatemala, som har en minoritet av ursprungsbefolkning. Och just den här ursprungsbefolkningen som oftast lever i högländerna och där det har varit regnskog förut, är en grupp som kommer under väldigt stor press. De har svårt att få samma rättigheter och samma möjligheter i samhället som andra grupper. Så vårt fokus också i Guatemala-arbetet är just att styrka rättigheterna hos just ursprungsfolket. Och det vi också ser slutligen med som händer i Guatemala, där det är mycket fattiga människor som har det svårt, som drabbas av klimatförändringar, det är att människor rör på sig. Människor hamnar på flykt. Så det har det som kallas för migration, att människor i Guatemala som är fattiga inte har möjligheter att gå till skola eller ha arbete eller producera sin egen mat. De tar sina familjer. Och vart tror ni att de flyr? Om man bor i Guatemala och man migrerar, vart tror ni att man åker? Man tar sig mot, vi kommer ihåg var det låg någonstans, det låg i Latinamerika. Man rör sig norrut, man vill ta sig till USA, till Amerika. Dit vill man, för där tror man att man ska få ett bättre liv. Okej, okay, så det är bara väldigt, väldigt kort om landet Guatemala. Fokus på vad vi ska göra i OD. Ni hörde hur Tobias sa att väldigt mycket av principerna och fundamentet i Operation Dagsverke handlar om en form av utbildning, utandning. Och vi kommer då jobba med OD i Guatemala för att ge just ungdomar en möjlighet till att lära sig ett bättre och mer klimatsmart sätt att odla jorden. Det är väldigt många som anställda och jobbar inom jordbruket eller har jobbat med att laga sin egen mat för självförsörjning.
Det är att få till ett bättre klimatsmart jordbruk så att de kan anpassa sig till klimatförändringarna och få till det bättre än vad de gör idag i sin egen hemmiljö. Det i sin tur handlar såklart om att man ska få i sig bra mat, man ska nyttig mat så man slipper gå hungrig. Men det handlar också om att man ska kunna få tjäna pengar, inkomster. Så du kan använda de pengarna för att köpa skolböcker till dina barn, kläder till dina barn eller vad det nu än kan vara som vi alla behöver. Både här i Norge och i Guatemala. Och jag var inne på det här med att få sin röst hörd. Vi kommer jobba genom OD att ge de här ungdomarna en möjlighet också att få sina rättigheter erkända och hörda så att de blir en del av samhället och där deras demokratiska rättigheter respekteras. Och det ska vi göra genom OD en bit åt gången. Och nu lämnar jag över ordet till Utvecklingsfondens ungdomsorganisation Elise Ispire. Ska du ha den här? Tusen tack. Veldig, veldig stas å være her. Jeg er altså da Elise Åsnes, leder i Spire. Vi er en ungdomsorganisasjon som ble stiftet for 20 år siden i år, etter Operasjon Dagsverk, så det er ekstra stas at moderorganisasjonen vår har OD i år igjen. Vi i Spire, vi jobber for en bærekraftig og rettferdig verden. Det gjør vi på mange områder. Vi jobber mye med politisk påvirkning. Vi mener at det største forskjellen vi kan gjøre, det er å endre dagens politikk. Politikerne må ta ansvar for å sikre at vi klarer å håndtere de store utfordringene og krisene vi står overfor. Vi jobber også veldig mye med informasjon, for vi har troen på at vi trenger en holdningsendring og endre hvordan man snakker om disse store krisene i media, på arrangementer og i debatter. Så vi skal gjøre store endringer. Og måten vi gjør det på, det er å engasjere unge. Med en ungdomsorganisasjon som er medlemsbasert og demokratisk. Og vi jobber på så mange områder for å sikre at alle medlemmene våre er med og faktisk implementere en stor politisk endring. De store kriser vi skal håndtere. En av de største krisene vi står overfor akkurat nå, det er klimakrisen. Når jeg først lærte om klimaendringene, så ble jeg ganske skremt. Det er skikkelig skumle ting som skjer i verden, og jeg opplevde at politikerne de gjorde ikke i nærheten av nok. Jeg opplevde også at når man ser på det historiske ansvaret, på hvem som har forårsaket klimaendringene, så har Norge et veldig stort ansvar. Det oppleves også litt sånn kjipt. Alle oss nordmenn er på en måte med the bad guys ute i verden. Og det er vi, dessverre. Norge er ikke så gode som mange av oss har blitt lært opp til at vi er. Men det betyr ikke at det er vårt ansvar som individer alene. Vi jobber for klimarettferdighet. Det betyr at de landene og de folkene som har det historiske ansvaret for krisen vi er i, de må ta det ansvaret. De må ta ansvaret for å løse krisen vi er i. Men i dag så skjer ikke det på en rettferdig måte, dessverre. Vi ser derimot at de gruppene som ikke har et ansvar for klimaendringene, de opplever de største konsekvensene av de. Og en veldig åpenbar gruppe her, det er den småskala bonden i det globale sør. Den småskala bonden i Guatemala, for eksempel, har ikke et historisk ansvar for denne klimakrisen vi er i. Men hver dag så blir hverdagen forandret på grunn av disse endringene. Et mer ustabilt klima over lengre tid gjør det enda vanskeligere å planlegge landbruket. Og flom og ekstremvær skyller vekk avlinger og gjør at man plutselig står uten den økonomien man burde hatt. Så dette er iboende urettferdig. Vi må gjøre store endringer, og dette prosjektet som OD har i år er en veldig viktig bit å få til disse strukturelle endringene som må til. Vi trenger å gi støtte til den småskala bonden. Det er en helt sentral del av løsningen på veldig mange av de store krisene vi står overfor. Og så trenger vi også å gjøre større politiske endringer.
Så til alle dere som her i dag, jeg håper virkelig dere blir med på hodedagen. Det her et viktig prosjekt. Dere kan være med og bidra til å virkelig spre informasjon om dette veldig sentrale temaet innenfor verdens urettferdighet. Og etter det så håper jeg også at dere har lyst til å engasjere dere videre. For det ingenting av disse krisene her deres ansvar alene, men det viktigste dere kan gjøre, det å organisere dere og sammen kreve politisk endring. Sånn klarer vi å endre systemet bit for bit. Tusen takk. Jeg gleder meg masse til samtalen her videre i dag. Takk for at dere kom. Tusen takk, Ulf og Elise. Nå så skal vi ha en liten aktivitet. Jeg kommer til å presentere litt ulike påstander, og så skal dere si om dere enige i den påstanden eller uenige. Så det en variasjon av fire hjørner som et undervisningsopplegg vi har. Men her så kommer det til å funke sånn at hvis du enig i påstanden som jeg leser opp, så reiser du deg. Hvis du uenig, så blir du sittende. Og så har vi med litt gaver og sånn, fordi vi håper at dere også ønsker å si hvorfor dere enten enig eller uenig. Så gjerne forbered dere på det, og gjerne ta mikrofonen. Vi kan kjøre en liten test. Det gjør vi alltid. Og da påstanden ananas på pizza godt. Hvis du synes det godt, så reiser du deg. Jeg veldig fornøyd med at såpass mange sitter, og jeg uenig i den påstanden. Ja. Ok, første påstand. Verden har blitt mer rettferdig de siste årene. Hvis du enig i den, så reiser du deg. Og her det ingenting som feil eller rett. Her alt lov. Ja, ønsker du å forklare hvorfor du står der, hvis vi har mikrofonen her? Jeg vet ikke. Jeg bare stod opp. Ja. Men jeg synes det er noe som har blitt mer rettferdig her i verden de siste årene. Så det er kanskje noe som går i feil retning. Men jeg synes hvertfall noe er riktig. Ok. Andre påstand. Verden vil aldri bli kvitt fattigdom. Her mange som enige. Ok. Rekk opp hånda den som vil forklare. Ok, alle ser litt sånn bort. Du er stripa, svart og hvite stripa. Sorry, hvorfor tror du ikke at verden vil bli kvitt fattigdom? Det er jo liksom... Man kan jo gjøre noe med det mange steder, men det kommer alltid til å være noen steder i verden, på en måte. Ja? Flere? Da tar vi neste, så da bare sette seg ned igjen. De rike har blitt enda mer rik på bekostning av de fattige i verden. Hvis dere enige i den påstanden, så reiser dere opp. Altså det at flere mennesker har blitt rike i verden, det har gått utover de fattigste. Vil en av dere forklare? Det er to pek på hånden i midten. Hva var spørsmålet igjen da? De rike har blitt rik på bekostning av den fattige verden. Jeg enig. Du enig? Ja. Ja. Det alt jeg har å si, egentlig. Amen. Det noen her også som ønsker å ta ordet? Nei, da tar vi neste.
Vi kan aldri få 100% fred i verden. Enig, reis dere opp. Uenig, sitt ned. Ok, hvorfor kan vi aldri få 100% fred i verden? Skal jeg spørre han? Nei? Så jeg han bak her? Nei? Ja, der han helt bakerst. Hallo. Sorry. Vi kan aldri få 100% fred i verden på grunn av alle kommer til å ha sine forskjellige meninger om hva de synes er fred. Ja, så alle har forskjellige definisjoner på hva fred er. Hvordan definerer du fred da? Hva er fred? Litt abstrakt ord, men sånn konkret. Fred er når jeg kan ikke gjøre det. Nei, du skal få et handlenett. Tusen takk. Vi burde heller hjelpe eldre og fattige her i Norge enn å drive med bistand til utviklingsland. Så i stedet for å gi bistand til andre land, så bør vi bruke pengene på oss selv og på de fattige her i Norge. Hvis dere er enige, så reis dere opp. Uenige, sitt ned. Her var alle uenige. Du er hvit topp i midten her. Hvorfor er du uenig? Jeg vet ikke, ja. Nei? Hvorfor vil du at vi skal gi bistand til andre land? Jeg vet ikke, men kanskje det kan gå utover Norge etter hvert. Hvis vi bare hjelper oss selv. Ja. Jeg synes jo i hvert fall at vi som et rikt land kan offre noe og støtte andre mennesker også. Fordi i dag så har ikke alle mennesker like muligheter, men alle har et potensial til å få til noe, så da burde vi hjelpe dem. Det er mine tanker. Et av kriteriene for at det er fred i et land, er at menneskene i det landet føler seg trygge. Så for at det skal være fred, så må menneskene føle seg trygge. Mange som er enige. Noen av dere som vil si hvorfor dere er enige i det her? Da prøver jeg meg på benken her. Er det en av dere som vil... Reflekter. Nei, altså, man blir jo usikker og tyr gjerne til opptøyer eller lignende hvis man er utrygg. En viss sikkerhet trenger man jo både økonomisk sikkerhet, men også menneskerettigheter og sivile rettigheter for å ha stabilitet og også kunne tenke langsiktig og bry seg om andre. Mm. Og så hvis man føler seg utrygg, så er man i fight or flight mode i hjernen, og da angriper man andre mennesker, eller så stikker. Ja, klar for angrip. Tilleggspoeng. Neste påstand. Det nytter å engasjere seg. Ja. Er det noen på bakerste rad som vil forklare hvorfor det hjelper å engasjere seg og heve stemmen sin? Ja. Hvis det ikke er noen som sier fra, så kommer det på en måte ikke til å skje noe. Det er viktig at alle på en måte sier fra om det de mener om ting, og at liksom, ja, at ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe. Ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe, ja. Viktig. Noen som er uenige, som vil forklare hvorfor?
flere tanker, refleksjoner? Er det noen her som engasjert da? Du engasjert? Ja, han ser engasjert ut. Nå lurer jeg på om... Det var siste påstand. Som sagt, det her et opplegg vi har på nettsida til od.no, som dere gjerne kan ta i bruk. Da finner dere også flere påstander, og påstander relatert til årets prosjekt, årets tematikk, som matsikkerhet, Guatemala og klimaendringer. Så det anbefaler jeg å sjekke ut, og i hvert fall gjør det her under internasjonal uke på skolene og i klassene. Det et veldig godt tips, fordi man kan få til veldig gode diskusjoner i klasserommene med denne aktiviteten. Nå nærmer vi oss slutten, men jeg tenker hvis noen har noen spørsmål, så er det bare å stille dem. Det kan være om hva som helst. Hvis ikke, så er det bare å komme bort etterpå også. Det setter vi veldig stor pris på. Vi kjenner å være i nærheten her, så det er bare å komme bort. Jeg vil avslutte med å si at jeg håper, som Elise sa, at dere vil være med på OD i år, og at dere vil jobbe på OD-dagen. For den innsatsen vi legger ned, den har enormt mye å si for veldig mange. Har den. Og den kunnskapen som formidles gjennom prosjektene i OD, de er livsvarig. Så det håper jeg dere husker på, og håper at dere blir med på OD-dagen, og at dere engasjerer dere for en mer rettferdig verden. Så tusen takk for oss.